maten i butikken blir for dyr, mener Høyre. Det blir ikke nok matproduksjon i Norge, sier SV om jordbruksoppgjøret. Senterpartiet skulder deg begge for å drive med politisk spill og gimmick. God morgen, dette er Politisk kvarter. Det ble et historisk godt jordbruksoppgjør på nesten 11 milliarder som regjeringen og jordbruksorganisasjonene ble samlet om i mai. I går ble innstillingen til næringskomiteen i Stortinget klar. Det betyr at alle partier har sagt hva de mener om saken før den skal stemmes over på onsdag. Lene Westgaard Halle, du er landbrukspolitisk talsperson i Høyre, og det mener at dette oppgjøret her, det gjør at mjølk og potet blir for dyrt med det forslaget som ligger på bordet. Hva ville det ha endret om det hadde hatt makta? Altså det er riktig og viktig at landbruket nå får dekket ekstraordinære kostnader, fordi det er et ekstraordinært utfordrende år. Men det er det også for vanlige folk. Og akkurat nå så står vi i en situasjon hvor prisene øker på stort sett alle varer og tjenester, og for mange så begynner det å bli utfordrende. Så vi ønsker å dempe prisveksten på mat. Så det foreslår vi. Vi foreslår å kutte den såkalte målprisen, altså prisveksten på noen av matvarene i butikken med 1 milliard. Og det er fordi vi er bekymret for den situasjonen som veldig mange familier står i nå, og derfor ønsker vi å bidra til å dempe da den prisveksten. Og hvem skal betale denne milliarden? Den milliarden er det for så vidt ingen som skal betale, men det betyr at forbrukerne ikke kommer til å betale den. Fordi i dag så er det sånn at jordbruksoppgjøret er delt opp i to deler. En del som tas over statsbudsjettet, og en del som tas ut i butikk, sånn grovt sett. Og vi demper da den delen som tas ut i butikk. Det betyr at du og jeg, når vi handler, får litt billigere mat. Ja, ok. Hvis jeg skal prøve å forklare det på en annen måte, så mener Høyre at bonden skal få 1 milliard mindre enn det regjeringen og jordbruksorganisasjonene har lagt opp til. Ja, altså at bonden får mulighet til å ta ut 1 milliard mindre i butikk, men vi støtter de andre overføringene, så vi ligger egentlig på omtrent på det nivå som regjeringen gjorde da de begynte forhandlingene med bøndene. Hvor mye billigere mat ville jeg fått med deres opplegg? Det vil bidra med ca. 700 kroner i året hvis du regner på en snittfamilie. Så det er jo ikke voldsomme priser, men det er for å dempe prisveksten noe. Og hvor mye mindre ville bonden fått? Det kommer jo an på hva slags bonde du er. Sånn som meg som driver med jordbær, så hadde det sannsynligvis ikke hatt så mye å si. Men sånn all in all, så vil da bøndene fordelt over hele Norge kunne ta ut 1 milliard mindre i målpris. Vi reduserer da... Men det har ikke regnet på hvor mye mindre hver enkelt sauebonde ville fått, for eksempel? Sauebonde vil ikke få noe mindre, for at de tar ikke ut målpris. Men hvis du driver med korn, for eksempel, så vil det kunne være litt mindre. Men det kommer jo litt an på hvor mye du produserer, da. Litt mindre. Wilfred Nordlund, leier i næringskomiteen for Senterpartiet. Hva ville blitt konsekvensen av Høyre sitt forslag for bøndene? Ja, Senterpartiet og regjeringen har jo vært tydelige på at i den situasjonen vi står i for norsk matproduksjon, så er det viktig å sikre økonomien i matproduksjon. Det er kun det som gir oss den mattryggheten som folk ønsker. Effekten av det som Høyre foreslår vil være at mange bønder i Norge vil ikke få dekket de økte kostnadene, de vil også få en inntektsnedgang. Og det vil jo igjen gå utover selvforsyningen og matberedskapen når flere da ikke ser at regningen er mulig å betale. Men du mener at dette forslaget til Høyre vil gå hardt utover noen bønder, men ikke alle. Hvordan nå? Forslaget vil bety at melkebønderne i Norge, kornprodusentene, som er en viktig diskusjon hvis du ser på rundt Ukraina og selvforsyning, det vil medføre at grønt- og fruktprodusentene i Vestfold, som Lene Westgaard Halle selv er fra, de vil ikke få dekket sine kostnader, og heller ikke få en inntektsvekst sammen med andre grupper, fordi at disse målprisene som vi nå snakker om, de er liksom, sier noe om hva bonden har lov til å få tatt i butikk, og så er det et viktig poeng. Og det er nemlig det at regjeringen og staten og faglagene har jo i samarbeid blitt enige om å ta ut mesteparten over budsjettet, altså at det er omfordelende, og veldig lite egentlig i markedet. Vi må huske på det at de internasjonale matvareprisene er høyere på en rekke av disse produktene, og det gir altså trygghet for lavere priser til befolkningen dette her, ikke høyere som Høyre prøver å påstå. Westgaard Halle, hvorfor vil det råke mjølkeprodusenter og potetbønner hardere enn for eksempel svinebønner og kyllingbønner? Så det Senterpartiet her sier er jo ikke riktig. Vi støtter å dekke de ekstra kostnadene som bøndene har fått. Det er det ikke noe forslag fra Høyre om å ikke dekke det. Så det støtter vi, og der står vi sammen med alle de andre partiene. Dette gjelder altså... Så til spørsmålet, hvorfor vil det råke? Noen av bøndene kommer veldig dårlig ut med det
forslaget det hjemme, men andre vil ikke merke det i det hele tatt. Ja, det er jo fordi at man har dette som kalles målpris, altså at man har anledning til å ta ut ekstra inntekter gjennom å øke matvareprisen til folk i butikk. Men vi er jo bekymret for den situasjonen som folk står i nå, med at prisene øker og øker og øker, og Senterpartiet har jo uttalt tydelig at de ønsker høye matvarepriser, og de mener matvareprisen i Norge er billig, så der er vi uenige. Vi mener ikke det. Vi har blant de høyeste mat... Spørsmålet var hvorfor dette bare går ut over noen av bøndene og ikke alle? Ja, det er fordi det er sånn jordbruksoppgjøret er innrettet, fordi målprisene der kan du ta ut, altså økte priser hos noen bønder, eller hos noen som driver med noen varer, mens andre varer på en måte ikke er en del av dette. Men alle bønder får jo økte inntekter nå, og vi dekker kostnadene til alle bønder, det står alle sammen om, og så ønsker vi å dempe den prisvekten som vi kan dempe politisk, da. For vi mener jo at staten ikke skal bidra til å øke prisen i butikk, der er Senterpartiet Høyre uenig. Du, i valgkampen i fjor så sa din partileier Erna Solberg at bøndene har det bedre med Høyre enn med Senterpartiet. Her har det snudd. Nei, altså, jeg mener jo det. Jeg er jo bonde selv. Men nå vil det jo gi en milliard mindre til bøndene enn Senterpartiet. Nei, altså vi ligger jo på omtrent det nivået som Senterpartiet lå på da de begynte forhandlingene, så det er ikke så veldig stor forskjell, og så har landbruket selv forhandlet det opp. Men vi mener at i 2023 så er det helt riktig at bøndene skal få mulighet til å ta økte inntekter, og der er vi enige med regjeringen. I 2022, i dag, altså i år, fra 1. juli, så øker regjeringen matvareprisene. Vi er veldig skeptiske til det, fordi nå i år så står vi i en ekstraordinær situasjon. Høye matvarepriser, høye strømpriser, høye bensinpriser, og vi mener at det ikke er riktig at staten bidrar til å øke de matvareprisene nå i 2022. Ok, så bøndene har det bedre med Høyre selv om de får litt mindre. Altså, matvareprisene er jo på vei opp. Mange er bekymret for dette. Hvorfor kan ikke staten akkurat nå i den situasjonen hjelpe til sånn at priserne blir så låge som mulig, Nordlund? Ja, det er jo det staten og faglagene blir enige om. Det er jo at staten skal ta den aller største andelen av den prisveksten som er nødvendig for at norske bønder og norsk matproduksjon skal trygges. Det hadde gått an å ta litt mer da, sier Høyre. Det er faktisk mulig å ta ut betydelig mer i forbrukerpriser og samtidig ikke ha høyere norske matvarepriser enn det internasjonalt. Det er veldig spesielt forhold som ikke er uvanlig. Og det er jo derfor for eksempel man har vært enig om at man må, kan ikke ta ut mye mer enn det at man i neste omgang, når forhåpentligvis matvareprisene globalt og verdens fattige får litt bedre vilkår, når de priserne da går ned, så skal ikke norske bønder nær som måtte ta en voldsom nedgang for å klare å oppdekke. Hovedpoenget er, okay, maten i Norge er billig nok. Maten i Norge er dyr for mange, men den er jo ikke relativt sett dyr, men det er jo en avsporing. Spørsmålet er, hvordan skal vi gi trygghet for norsk matproduksjon, sånn at alle... Er det avsporing å snakke om matvarepriser? Nei, men det er avsporing å si det at prisen i Norge er så voldsomt dyr. Okay. Hovedpoenget med våre ser er at vi ønsker å skape trygghet for norsk matproduksjon, fordi at det er et gode for folk i Norge, og de internasjonale priserne gjør at vi egentlig kunne ha tatt ut mer i markedet, noe som for øvrig Høyre ellers normalt sett er veldig for. Ok. SV er også opptatt av trygghet for norsk matproduksjon. Nestleder SV og nestleder næringskomiteen Torgeir Knag Fylkesnes. Det har varslet at det er vanskelig for SV å stille seg bak jordbruksoppgjøret. Hva er den viktigste grunnen til det? Det aller viktigste det er at den avtalen som er fremforhandlet er alt for dårlig på selvforsyning, matsikkerhet. Det som overrasket oss, det var at man fikk frem en avtale som riktig nok dekker, kompenserer de økte utgiftene og løfter inntekten til bønderen litt. Det er bra, men at den er så svak på matsikkerhet i en verden som er i matsikkerhetskrise, at vi gjør oss mer avhengig av import av innsatsfaktorer inn i jordbruket, Det er faktisk i, altså det er vi veldig overrasket over oss. Det er også i strid med det vi har vært enige med regjeringen om tidligere, der vi har sagt, blitt enige om at selvforsyningen skal opp. Og da, du mener rett og slett at selvforsyningen vil gå ned med dette oppgjøret her? Ja, den vil svekkes i forhold til tidligere. Fordi at man, fordi at man gjør rett og slett, det er rett og slett mer gunstig å i stedet for å bruke gressareal, som vi har masse av rundt omkring i landet, som i stadig større grad blir mindre tatt i bruk, så gjør man det mer lønnsomt å importere innsatsfaktorer til fôr. Og da blir vi mindre avhengig av
blir mer avhengig av import, mindre selvforsynt, og det svekker matsikkerheten i Norge. Og da ender vi opp i en situasjon med økt sentralisering i jordbruket. Nordlund, svekker det matforsyningen i Norge? Nei, tvert imot, det har jo vært hovedpoenget til både staten og faglagene og i tidligere diskusjoner i Stortinget. Årets jordbruksavtale må gjøre det motsatte. De må sikre og trygge norsk matproduksjon. Og det er jo alle partene enige om at den gjør. Det er jo brukt ganske mye penger på å styrke det som kalles gressarealene. Det er brukt mye penger på å styrke kornproduksjon. Samtidig så skal vi huske på at årets selvforsyning som sånn, de beslutningene var tatt for lenge siden, og nå er det bare en person som styrer dette her, og det er vår herre, for været vil være en avgjørende faktor for hvor mye som blir produsert i år. Men jordbruksoppgjøret har jo også noe å si for for selvforsyninga. Ja, og det er jo derfor det er så viktig å sikre tryggheten for inntekten for norske bønder, for det er jo de priserne og det de ser i jordbruksoppgjøret som avgjør hvordan beslutninger de tar for neste år. Og derfor har jo regjeringen lagt et såpass godt oppgjør på bordet, fordi at man mener at det er viktig. Man har styrket sau, man har styrket ammeku, og ikke minst, og kanskje viktigast når vi ser den krisen i Ukraina, eller krigen i Ukraina og Russland, og det som skjer på andre store eksportland, man har styrket norsk kornproduksjon kraftig for å sikre at norsk selvforsyning går opp. Ok, litt vanskelig for lytterne kanskje å skjønne om selvforsyningen vil gå opp eller ned, men i går, Nordlund, så sa du at du er skuffet over SV, og du mener at det nå driver med en form for politisk spill og gimmick. Hvor bygger du det på? Vi har et oppgjør som legger til grunn en kostnadskompensasjon som Fylkesnes er inne på, som også skal legge det forhånd til rette for å tette inntektsgapet, og som også har en kraftig profil, altså det at man styrker de grovfôrbaserte gressproduksjonene og kornproduksjonene, det som nettopp har vært et viktig poeng for å sikre selvforsyningen og forhåpentligvis også øke den. Men vi klarer ikke å styre årets økning, for det er sånn at det er kornet, og det er sånt. Hva mener du SV driver med politisk spill? For det at vi deler jo mye av det som SV ønsker, nemlig at vi skal tette inntektsgapet, man skal sikre selvforsyninger fremover. Dette oppgjøret her er en viktig byggestein i det. Det har vært ekstraordinært, det har vært en krise for norsk matproduksjon, og det eneste som har tapt på det er norske folk, fordi at du har fått usikkerhet. Jeg vet ikke om jeg fikk svar på spørsmålet mitt, men Torgeir Knag Fylkesnes, altså, kommer det til å stemme for eller mot jordbruksoppgjøret på onsdag? Nej, så det som är vårt problem, och det har jag signalisert också väldigt tydligt upp för regeringspartierna, och det att vi ska bli kallt för att vi driver på med spill, det är ganska provocerande. Vi har sagt helt klart att vi må ha en forsikring om at nå får vi en jordbrukspolitikk fremover som legger opp til mer selvforsyning. Vi har sagt at hvis vi kan få klare føringer i året som kommer på det, da kan vi frafalle våre krav om å endre jordbruksavtalen. Det har regjeringen ikke lukta på en gang. De stemmer faktisk ikke for noen av våre forslag. Vi har ikke vært villige til å diskutere det. Og da er jo spørsmålet her om en mindretalsregjering helt avhengig av et flertall for jordbrukspolitikken for å skape ro rundt avtaler som dette her. Og så er de ikke villige til å strekke seg den lengden det er for å få med SV sitt prosjekt, som er fullt av alvor. Her er vi i en situasjon, det her er en avtale som skal strekke seg ut neste år, 2023. Hvis ikke vi gjør endringer nå, da er vi plutselig 2024. Altså, det kravet som har kommet fra grasrota i jordbruket, at nå må vi få en ny retning i norsk jordbrukspolitikk, det må få en betydning. Det er vårt eneste klare mål. Og da er det veldig rart. Stemmer det til å stemme for eller mot oppgjøret på onsdag? Ja, det må vi diskutere. Okay. Jeg tenker at vi skal... Jeg ønsker å få regjeringspartiene med på noe frem til onsdag. Ok. Dette får vi vite på onsdag, men alt ligger uansett an til at regjeringen kommer til å få flertall for avtaler. Men før neste onsdag så får vi trolig resultatet av forhandlingene om revidert budsjett, og forhandlingene pågikk i Stortinget sent i går kveld. Fylkesnes, du er jo forhandlingsleder for SV. Kommer det til å bli enig i dag? Det får dagen vise. Det jeg kan si er at det er en god dialog, bevegelse, men innholdet i det er veldig vanskelig å si nå, fordi at vi er inne i en viktig fase i forhandlingene. Er det bedre samarbeidsklima om revidert forhandlingene enn om jordbruksoppgjøret? Ja, jeg vil si det. Jeg vil si det. I hvert fall foreløpig. Jeg er alltid klar for endring i forhandlingsklimaet. Ok, takk Torgeir Knag Fylkesnes, takk Lene Westgaard Halle, og takk Vilfred Nordlund. Og det var det vi hadde i Politisk kvarter i dag. I studio var Astrid Randen.